Her. Her er den. Det som mest sannsynlig er Nintendos mest ettertraktet produkt i år. En Nintendo Classic Mini. Det er rett og slett en replika av en god gammeldags Nintendo-konsol som vi husker fra 80-tallet og til 90-tallet, der de har bakt inn 30 gamle klassikere. Vi har nå tatt en liten titt på den her for å se om det er et rent nostalgifrieri, eller om Nintendo har gjort skikkelig stas på den nå over 30 år gamle konsolen. Så teknisk sett så er ikke dette en reproduksjon av en gammel Nintendo-konsol. Det er en knøttliten boks som er på størrelse med en god gammeldags Nintendo-kassett. Og da sier det seg jo selv at du ikke kan bruke spillene eller åpne lokket her, eller ta i bruk noe av det gamle du hadde her. Den er en helt lukka, enkeltstående konsol. Den får strøm gjennom micro-USB, som betyr at du kan bruke en USB-kabel til å være plugget inn i TV-en eller en nærliggende konsol hvis du ville. Og så har den HDMI-video ut, kun HDMI-video. Noe som gjør at det er betydelig skarpere bilde enn de gamle konsolen noen gang kunne by på. Når du først skrur på konsolen, så kommer du til en meny som viser deg de 30 spillene på rekordet. I tillegg så kan du skifte grafikkfilter, og du kan laste lagringsfiler dersom du har lagt fra et av spillene tidligere og vil ta opp spillingen igjen. Grafikkfiltrene er jo for seg helt grei, men de fleste kommer nok til å lande på Pixel Perfect-varianten veldig fort. Det såkalte CRT-filtret, som skal etter at de gamle bilderørskjermene er småmorsomt for dem som liker sånt, men i det store hele så føles det ganske meningsløst. Nintendo har benyttet seg av emulering for å få stappet så mange spill i en liten boks. Det vil rett og slett si kode som gjør det mulig for et datasystem å oppføre seg som et annet. Dette kunne ha vært en potensiell fallgruve, siden emulering er vanskelig å få helt riktig. Det minste ting i koden kan gjøre at spill ikke oppfører seg eller føles ut sånn som de gjorde da du først spilte dem. Men heldigvis så har Nintendo tydeligvis lagt mye arbeid her. Spillene føles helt riktig, med minimalt input-lag, og det er ingen lydproblemer som jeg klarer å høre. Det virker til og med som om Nintendo har gått inn for å ta begrensningene til den opprinnelige konsolen med betraktningene her. Noe som gjør at spill sakker i travle øyeblikk, akkurat sånn som de gjorde før. Når det er masse fiender på skjermen i Mega Man 2 for eksempel, så sakker det hele litt ned. Og det er akkurat sånn som det skal være. Og siden alt emuleres, så kan konsolen også plukke opp tråden nøyaktig der du slapp den med et eget lagringsfilsystem, som er veldig enkelt å bruke fra hovedmenyen. Spillutvalget er også veldig flott. Jo da, Nintendo kunne med fordel ha tenkt litt ekstra på noen av valgene her, men i det store og hele så dekker de ganske bredt. De aller fleste spillene her er verdt en gjennomspilling, og det meste kommer derfor ned til preferanser mer enn noe annet. Selv så kommer jeg jo aldri til å røre Tecmo Bowl igjen, for eksempel, og det å spille Final Fantasy 1 på NES, et spill som har fått en bajillion nye versjoner som er mye bedre siden din gang, det føles veldig tregt og traurig nå. Klassikerne er uansett her. Du finner Super Mario-trilogien, du finner Zelda-spillene, Punch-Out, Castlevania, Ice Climbers, Balloon Fight, nevn det. Det finnes mest sannsynlig her. Men det er et par ting å utsette på selve konsolen også. Som du ser her, så er kontrollerkabelen utrolig liten, utrolig kort. Det er knapt en meter her. Og med mindre du ønsker å argumentere for at Nintendo egentlig her vil få deg til å gjenoppleve den der lørdagsmorgen der du satt foran TV-en klistret til skjermen, så er det ikke noen god grunn til at kabelen skal være så kort. Og for øvrig, dersom du ikke har tatt i en Nintendo-kontroller siden 90-tallet, så kan det enn du får en litt ubehagelig opplevelse. At du må trykke på reset-knappen for å komme deg tilbake til hovedmenyen mens du spiller, er også en litt tung måte å gjøre det hele på. Det finnes ingen knappekombinasjon for eksempel for å komme deg ut igjen, noe det kanskje burde ha vært mulig å gjort. Å ha konsolen på stuebordet er jo et helt greit kompromiss, men Nintendo har ikke lagt med en lang nok HDMI-kabel til at det er gangbart heller. Jeg vil anbefale folk å kjøpe en forlengerkabel fra en tredjepart eller fra Nintendo hvis de bestemmer seg å lage det, men akkurat nå så er kabelen på kontrolleren så utrolig kort. Så vil jeg anbefale deg å kjøpe en Nintendo Classic Mini når den kommer i handelen igjen, fordi den er utsolgt overalt. Vel, har du lyst til å spille 30 gode gamle klassiske spill igjen, kanskje kjøpe en ekstra kontroller for å få med en second player, kjør på. Det er en veldig fin liten boks. Nintendo har løst det på en veldig elegant måte, bortsett fra det med kabellengden på kontrolleren. Men ellers er det ingenting utsatt her. Har du lyst på en liten nostalgitripp tilbake til 80- og 90-tallet, så synes jeg absolutt at dette er en fin måte å gjøre det på.